Hallo, jeg heter Finn. Og jeg heter Sindre. Og vi spiller i Vedekast og har æren å presentere en ny plate som vi har laget helt selv. Vi er veldig stolt. Fikk ternekast midt på tre. Ja. Sikkert helt ok. Bra nok. In the Abyss They Sleep heter den. Og den er spilt inn på Blake. Selveste Blake. Mm. Den er også gitt ut på dette formatet, kalles vinyl. Så gitt ut på CD-format, som er cirka så stort eller noe. Ja. Og digitalt. Og du kan kjøpe ditt eksemplar her, for eksempel. Hei! Hallo! Har dere det bra? Yes! Ta en til! Har dere det bra?